Coming in, yeah, flex. I just wanna win, yeah. LA BB, who we running with, yeah. 2-2-3-3, I'm on 10 again, yeah. State your name, Bibbin dope on flame. I just switched the lanes. Damn, he did it again. I just flipped the pain. Stripping and dipping in bass, slab on everything. Swimming, you sinking away, cause I got big racks coming. I put my low racks on it. I ain't skip past losses, I had to get back off it. See the fit lab on it until they whip my coffin. Money clip, I tossed it, I heard it's big bags on big bags on big bags coming. Coming in, yeah. Flex, I just wanna win, yeah. LA BB, who we running with, yeah. 2-2-3-3, I'm on 10 again. Pump up the action. Hvor lenge har vi vært her? Nå? Alt for lenge! Vi har sittet her i ti timer. Ja, det er ok. Men jeg sitter igjen. Det er lenge. Mer enn arbeid. Du har vært her, og det er det viktigste. Du har vært her lenge. Vært med oss i sjela fra 10 timer siden. Takk, takk, takk. Det var hyggelig. Og hvordan gikk det med matta di? Du kan jo vise hvordan det gikk, da. Det gikk ikke sånn. Litt sånn. Så vi har bare lyst til å lære å tegne på TikTok. Det er sant. Snu det arket enda en gang, Sara. Der har vi den. Jeg melder meg gjerne opp på tegnekurs, jeg, altså. Da trenger jeg ikke spørre to ganger. Nei, ja, spør Sara på tegnekurs. Ja, please. Nå er jeg hos Katrin. Hello. Hun hadde et uhell, og rullet ned trappa, slo hun i en murvegg, og så slo hun i trappa igjen. Yeah. Alle leave en like for Katrin. Yeah. Jeg var på Splay i hvert fall fra... Altså, poenget var det at jeg skulle spille inn en video i dag hos Henrik Farli. Og så skulle jeg egentlig på et møte, men møtet ble ikke noe, og så ble ikke innspilling noe. Så da satt jeg bare og redigerte og tullet med jentene mine. Og så var... Ja, vi redigerte vel og var der til klokka 10. Og så dro jeg hit. Tror jeg skal redigere litt der i morgen også, men jeg vet ikke helt når. Men ja, det er oppdatering. Det har ikke skjedd så mye i dag. Vi har bare sittet foran PC-en hele dag og skrablet og lett. Og lagt TikTok. Ses i morgen. God tirsdag. God tirsdag. Nå så skal vi på Splay, og Katrin skal jobbe med skole. Vi skal møte Sara, og Agnete kommer senere, og kanskje Victoria kommer, og Sandra. Så skal vi bare jobbe og redigere, og have a great time! I'm very excited, this is gonna be a great day, I think. Ja, og hvis noen lurer på hvor denne Adidas genseren er fra, så er det bestemor sin! Vintage! Meg hjem fra Oslo. This pretty lighting though. Vet du hva? Greia er det at jeg har bestilt meg sånn her LED-lys til å ha i hele soverommet mitt. Fordi som dere ser så dekker det ikke så mye av soverommet. Det er bare den lille stripa der. Og det ser mye sykere ut på kameraen. Det der er virkeligheten. Jeg var i Oslo fra i går til i dag. Og det jeg egentlig har gjort i dag er akkurat det samme som i går. Jeg hadde med meg venninna mi Katrin. Vi dro på kontoret og jobba. Og greia er det at den videoen jeg jobber med, det er den videoen med Dennis. Tinder takeover. Og den tar så lang tid. Jeg har sittet i 2 dager nå. Altså 10 timer til sammen og klart å redigere. Ja, nå er vel videoen på 6 minutter. Så den tar sykt lang tid. Og det er fortsatt 40 minutter igjen av råmaterialet å redigere. Så det tar litt tid, og den irriterer meg litt, den videoen der. Men klokka er 9 snart, og jeg vurderer egentlig bare å legge meg nå, for jeg er så sliten. Så, da tenker jeg vi egentlig bare ses i morgen, og ser hva morgendagen bringer. Bye, motherfucker! You mean bread and butterflies? Oh yes, of course. Mm?
dag så... Guess what? Klokka halv ett. Jeg har nettopp vært hos pappa på dekk 1 og fiksa bilen min, fordi antiskrens og antiskrens og antispinn har ikke fungert. Noe som dritgøy når det glatt og sånn, men noe som ikke lønner seg når man... Fy faen, det der var flaut. Så nå så skal jeg egentlig, eller jeg har vært på butikken og hentet mat. Kjøpt litt mat, for jeg har nesten ingenting i kjøleskapet mitt. Brød og litt sånn der. Så har jeg hentet en pakke, og nå skal jeg hente en til pakke. Nå skal vi hente pakke nummer 2 på et annet hentested. Det er så praktisk det, når du sender forskjellige steder. Nå har jeg vært og hentet pakke nummer 2. Jeg er ganske sikker på at det er fra Sofie Lise. Jeg tror egentlig vi bare åpner den på nå, så tenker jeg å teste det i kveld. Og da får du jo se resultatet i morgen, ikke sant? Sofie Lise har jo lansert sitt eget... selvbruningsmerke heter det, som heter Glød. Ja, altså, dere har sikkert fått med dere det. Hvem er det som ikke har fått med det, tenker jeg. Og hun spurte om jeg hadde lyst til å motta noen og prøve det ut, og jeg var sånn, ja. Jeg har fått 2 selvbruninger. Den ene er Face & Body Self Tan Mousse i fargen Medium. Og det er sikkert sånn man skal sove med og sånn. Men ja, og så er det Instant Tan i Dark. I like myself dark as a motherfucker. Så jeg må finne ut hva forskjellen på de her er og hvordan jeg bruker de. Det er de to. Og så fikk jeg et kort fra Sofie. Kjære Mali, la oss filme snart. Yes, hit me up. Jeg fikk en Luxury Self Tan mitt. En handske. En sånn til ansikt. Og det har jeg savnet når jeg brukte selvbruning før, at jeg ikke har hatt noe til ansiktet. Så det gleder jeg meg til, så den skal vi prøve i kveld, tenker jeg. Så tusen takk, Sofie Lise. Jeg gleder meg skikkelig til å prøve det ut. Og gratulerer så utrolig mye med lansering. Wow. Wow, wow, wow. Så nå så har jo jeg vippetime om 20 minutter, så jeg vurderer å liksom egentlig bare parkere utenfor deg, for det er 2 minutter, nei det er ikke 2 minutter unna engang, 1 minutt unna, eller noe. Det er mor til Katrin som tar neglene mine, og Katrin er hunden jeg er hos når jeg er i Oslo, altså ved dina mi. Det høres ut som at jeg bare bruker hun for å sove der, det er ikke det jeg mener. Så det er veldig deilig å ha en negledame som er en du kjenner fra før. Og i tillegg så er frisøren min, er moren til Frida som var på bussen min, og som jeg da kjenner. Så det er også veldig deilig at vi liksom, det er bekjente da. Så jeg vurderer jo bare å vente på det, sitte utenfor der og vente. Jeg tror jeg gjør det, det er ikke noe vis å dra hjem, parkere bilen, gå inn. Og så gå ut igjen. Jeg tror vi bare kjører til nighttimen, og så sitter jeg der og hører på musikk eller noe mens i bilen, så. Så nå har jeg fikset litt her. Jeg vet ikke egentlig om det ser så mye bedre ut, men det er bedre plass hvertfall til å gjøre ting her. Fordi jeg hadde jo den svære kaffemaskinen der nede før, men jeg tror jeg bare har den her oppe. Og jeg har begynt å bruke vinflaskene mine igjen. For jeg kjøpte sånne lange lys. Nå har jeg vinflasker. Men jeg har i hvert fall lagd meg pasta pesto endelig. Nå er det lenge siden jeg har spist det. Jeg har liksom ikke giddet vært i butikken. Og lagd meg iskaffe i denne fra Starbucks. I love this one. Så skal jeg bare sitte og se på skiten snø. Så nå har klokka blitt 5, og jeg er... Fuck, mensen, ass. Jeg må få lov til å si det, men... Stanky fishy, stanky fishy. Jeg tar jo neglene hos Solrun Nail Academy i Tønsberg, og denne gangen så ble de sånn her. De ble sånn her. Altså, se! Det bare minner meg om frost. Altså frost-filmen, fordi de er, altså det ser ut som sånn snø med frost og bla bla bla, og det er liksom en blanding av blått glitter og sånne svære paljettglitter-tings og hvitt glitter i hvit akryl. Det er det der, så de er støpt sånn. De er laget sånn her i akryl. Så det er ikke neglelakk eller noen ting, og det her er sykt fett. Jeg elsker det. Herregud! Altså jeg har aldri vært sånn der som har lyst til å ha glitter. Og sånn at jeg egentlig aldri har vært en person som har likt å fikse neglene mine før i år. Fordi jeg snakket om det litt på Snap, men det er rett og slett fordi at jeg har et problem med å alltid bite neglene mine, eller bite negler og bite rundt neglene mine. Det hele grunnen til at jeg tar negler egentlig er fordi at de beskytter for at jeg ikke biter rundt og neglene mine. Og selvfølgelig så synes jeg det er superfint med negler. Det er jo ikke det jeg sier, at det er bare derfor jeg tar det. Selvfølgelig tar jeg det også fordi for at fordi det er pent. Ok, så før jeg da tar på selvbruning, så tenkte jeg vise dere noe jeg har ommoblert i dag. At jeg har løy. Så dere vet gangen min, den har aldri sett bra ut, og det gjør for så vidt ikke rotekroken min heller, men den driter jeg faktisk i. Men jeg har alltid hatt en svær haug med bagger og ting og esker og bare ting jeg ikke har skjønt hva jeg skal legge og fikse på. Men nå, just look. Så her er gangen, altså du kommer inn i den døra her, og så her har jeg da flyttet. Jeg har byttet disse to, så de har byttet plass, og nå er det plutselig
kjempestor plass å gå på. Så her henger da klesstativet mitt. Jeg har tenkt å kjøpe lys og henge rundt her, men det har jeg ikke nå. Så da får det bare være som det er, altså. Så under her så har jeg sko. Masse sko. Og her har jeg tatt, altså jeg har tatt inn begge uteplantene mine, så det her er en av uteplantene mine. Ja, det er for kaldt for at de skal stå ute nå, er det gæren. Og så her har jeg da kommoden eller skaphylla mi, eller hva enn man kaller det. Og det er ikke så ryddig her, for jeg har ting jeg har lagt frem, så jeg skal huske på dem. Men her, det her er min favorittting på hele hylla. Altså, jeg elsker den. Og så har jeg jo lyset mitt, og nå ser det jo mye bedre ut at jeg har lys over kommoden, og ikke over den der møkkehaven der. Så nå ser det egentlig mye bedre ut. Jeg er veldig fornøyd. Det er baderomsteppet mitt, men jeg har jo et rosa der, så fikk mye større plass, og nå ser det ryddigere ut. Fordi jeg har en tendens til å bli dritskuffet når jeg kommer inn i min egen leilighet og ser bare rett på den. Det er liksom ikke noe hyggelig. Det har aldri vært noe hyggelig gang, og jeg hadde en sånn skrothev, som jeg snakket om. Tror jeg at det, altså, den har stått der i 2 år snart. Og jeg tror jeg bare har oversett den, ja. At jeg bare tenkte, nei, fy faen, den der, den, altså, jeg har oversett den så mange ganger at jeg ikke har lagt merke til at den er der. Jeg har blitt blind på den. So I'm super happy. Very, very happy. Så nå tenkte jeg å starte, og da tar jeg den som jeg skal sove med, som da er self-tan mousse. Skal jeg egentlig bare komme tilbake når jeg har smørt igjen, fordi jeg vil ikke blotte meg. Jeg vil heller ikke ta på BH, for det er det ingen som gjør. Ok, så nå har jeg påført det i ansiktet. Jeg har aldri lagt merke til at det legger seg i, jeg vet ikke, det er vel sikkert pigmentflekker jeg har da. Aldri lagt merke til at selvbryning legger seg sånn, men det er vel sikkert bare positivt. Det går vel sikkert bare vekk når jeg skyller det av, håper jeg. Men jeg elsker i hvert fall at hun har laget en ansiktet. Og så elsker jeg at den her er både til ansikt og kropp. Altså, jeg bruker alltid ansikt uansett, men at hun vet at man ikke får kviser av den. Og jeg synes at hanskene var helt perfekt. Jeg har ikke noe å lage på dem i det hele tatt, og det er ikke noe å si. Jeg synes de er kjempebra. Så tyer jeg de på hanskene. Ja, jeg skal i hvert fall sove med det her, så oppdaterer jeg jo dere på det her i morgen når jeg har våknet, og skal skylde av og sånt. Og jeg tror, altså, mousen var litt sånn, den så litt sånn grønnaktig ut. Det var litt rart. Men jeg ser jo nå at du har den på kroppen, så blir den mørkere og mørkere hele tiden. Og den her er i medium. Og jeg pleier egentlig å kjøpe selvbryner jeg har fra før, er i dark. Vi får se hvordan resultatet blir. Jeg er jo mye lysere nå på høsten, så jeg tenker egentlig vi bare ses i magen. Ha det bra. Ok, så i dag er det torsdag. Jeg har ikke vlogget noe i dag, fordi klokka er allerede 8 på kvelden. Jeg har vært så opptatt med å filme andre videoer, og det eneste jeg har gjort er egentlig, altså ja, jeg løp en swip-tur ned til Japanfoto, eller opp til Japanfoto, eller hva man skal si, for å kjøpe et minnekort til, og det var egentlig det jeg har gjort utenfor huset mitt. Ellers så har jeg filmet video og redigert den ferdig allerede. Men jeg har i hvert fall tatt på meg treningsstøv, for nå skal jeg trene etter snart 2 uker, fordi jeg har jo ikke akkurat vært i form, og da har det ikke vært noe lurt for meg å trene heller. Men jeg kan oppdatere dere på selvbruning. Jeg vet ikke om dere legger merke til noe fra i går, men det er i hvert fall jeg våkna opp og så som en bæsjeklatt i trynet, altså før jeg fikk skylt av selvbruningen, og jeg synes det ser utrolig bra ut. Det er ikke noe skjolder. Ikke noe skjolder på albuen. Det er bare veldig tørr. Se, magen. Brun og fin. Og også her. Så jeg er veldig fornøyd med Sophie Elise sin glød, merkeglød. Jeg brukte jo medium. Jeg vet ikke hvordan dark er, men jeg synes medium, altså medium funket for meg som en dark fra Loving Tan. Så jeg er sykt imponert. Veldig, veldig fornøyd med fargen. Så anbefales. Altså, jeg er fornøyd. Det er det jeg sier. Jeg gidder ikke gi ternekast, fordi jeg vet ikke hvordan man gir ternekast. Utenfor, jeg bruker jo ikke så mye selvbrunning, men det skal jeg absolutt begynne med nå, for jeg ser jo hvor fint det kan bli og sånn. Jeg vet ikke hvordan det fader ut enda, da, men det står at det fader naturlig ut. Så jeg håper jo på det. Men bra jobba, Sofie. Altså, herregud, du er flink, altså. Kompresjonsvarme sokk på kneet, fordi jeg ble egentlig hatt på begge knærne, fordi de knekker mye. Og grunnen til at jeg ikke er 2 er fordi at de ikke hadde en til av samme merke når jeg kjøpte den her, så jeg ville jo helst ha like effekt på begge, holdt jeg på å si. Så nå skal jeg egentlig bare gymme på crossfitten. Ser ut som jeg skal på ballettrening, men ikke det jeg skal. Snakkes vi egentlig når jeg er ferdig å trene. Bye! Ok, hei. Nå er klokka 12:30, og jeg har nettopp kommet hjem fra mamma og pappa, som dere kanskje ser, fordi de har katter, og jeg tåler ikke katter i det hele tatt. Noe som er veldig synd, fordi jeg elsker katter, men da ender det med at det ser som at jeg røyka 1 tonn med hasj og klør. Men jeg fikk en pakke fra Bli Vakker, som jeg har bestilt. Så jeg tenkte egentlig bare å vise dere noe hva jeg hadde bestilt, fordi jeg synes sånn at det er veldig gøy å se på når folk bestiller ting fra nettet, og liksom, ja,
uansett om det er sponset eller ikke liksom. Men det her er ikke sponset altså klart. Venninna mi Katrin, hun er veldig, veldig, veldig flink til å ta vare på huden sin og håret sitt. Og jeg ble veldig inspirert til å liksom bytte ut produktene mine og begynne å liksom prøve ut andre ting. Så jeg har lenge trengt en hårolje, så det jeg bestilte var den her fra Vella, Lux Oil. Fordi den har jeg prøvd hos Katrin, og håret blir så lett og mykt. Og liksom, jeg har det ikke i håret nå, men når jeg brukte den hos Katrin, etter jeg hadde dusjet, så ble håret bare så sykt lett og mykt. Og det var bare sånn som å ta på en silkeseng. Så den bestilte jeg, og den ser egentlig bare sånn her ut. Og den er for skadet og tørt hår, noe som jeg trenger. Og så bestilte jeg to ting fra The Ordinary, fordi Katrin også anbefalt meg de her, som jeg har prøvd selv, og jeg vet er veldig bra. Og det her er Hyaluronic Acid. Ja, et eller annet sånt. Disse hvertfall. Og det her er et serum, og det her er en krem. Jeg elsker den. Elsker det serumet her. Og bruker det hver gang jeg er hos Katrin. Så jeg burde egentlig kjøpe en ny tur. Serumet ser bare sånn her ut. Og det er jo hydration, så det er for å fukte. Som jeg trenger nå på vinteren, og egentlig året rundt. Og så er det en dagkrem, eller en krem som er akkurat til det samme. Så de her er i samme serie da, fra The Ordinary. Jeg har begynt å elske det her merket. Jeg hadde ikke prøvd ut det her før, men jeg synes det er sykt bra merke, og det er billig, noe som er kjempebra. Så det er egentlig det jeg hadde bestilt, og nå tenkte jeg egentlig bare å vaske ansiktet og gjøre meg klar for kvelden. Så jeg tenker egentlig at vi ses i morgen. Vi ses, hei da, fra en skakk av Mali, ser det ut som. Musikk